For å finne svaret på det må vi tilbake i tid, bakover i menneskehetens historie. NRK har ikke råd til å sende meg tilbake i tid, men de har råd til å sende meg til professor Anne Campbell. Hun holder til i Durham i Nord-England, og hun kan si noe om hvorfor vi i dag sitter med de genene vi gjør. Anne Campbell er evolusjonspsykolog og forsker på hvordan ikke bare vår kropp, men også vår psykologi er preget av hundretusenvis av år med evolusjon. Hello. Hi. How'd you do? Hi, Harold. I'm Harold, yeah. I've been eating garlic, so if I get too close, just slap me in the face. Scream. Yeah, I'll scream. Som den forskeren hun er, har hun gjort sin research og funnet ut hva jeg egentlig jobber med. So is it hard not to be funny? No. Do you just go into a different frame of mind and just Yeah, say, absolutely. I'm in my nun? I mean, are there any comedians that are funny all the time? I hope not. No. Anne Campbell forstår mennesket ut fra Darwins teori om at våre egenskaper er et resultat av en lang utsilingsprosess. The key to all this is how many descendants you leave behind you. And any traits that increase the number of descendants you leave behind you will tend to stay in the gene pool. And so that's what's selecting in particular traits, both in males and in females. Så hvorfor har evolusjonen gjort kvinner og menn forskjellige? If women are generally the ones that give birth, that lactate, that raise children, it would be very surprising if there wasn't some kind of psychological orchestration that helped women achieve those tasks and made those kinds of tasks particularly pleasurable to women. So things like empathy in women, things like avoiding dangerous confrontations where you may be hurt or injured, things like avoiding social exclusion, being pushed out of the group. All of those are good things. All of those mean that you are more likely to survive and to reproduce and to leave children who themselves also reproduce. Og ifølge Campbell er det sannsynligvis også derfor dagens kvinner er mer orientert mot andre mennesker enn det menn er. We know from many psychology studies, one of the biggest sex differences is that if you put people under stress, for example, if you say to them, in about half an hour, we're going to be giving you some quite painful electric shocks. We're getting all the equipment ready, so you'll have to wait. Would you like to wait by yourself, or would you like to wait with someone else? Women will choose to be with other people. Men typically under stress choose to be alone. They don't want to be with others. Menn og kvinner i 2010 er fortsatt preget av gener som ble utviklet for hundretusenvis av år siden. That's why women have entered nursing, medicine, social work, teaching. All these kind of areas are areas of cooperative exchange where women seem to feel most at home, most comfortable. I mean, of course, there are big overlaps between the sexes, huge overlaps. There are women that are extremely gifted at engineering, physics, chemistry, and so on. But in a sense, that's less typical, I would say, of female interests than it is of male interests. Jeg tenker at evolusjonen sikkert er viktig, men kan ikke dagens kjønnsforskjeller likevel best forklares med at vi behandler gutter og jenter forskjellig fra dag 1? Now, we know that sex differences in some areas are really quite large. So I just find it hard to believe that a very, very subtle difference in the tone of voice you use or how long you make eye contact or something like that could really have such a profound effect on the interests and activities and preferences that children show. Det er på tide å oppsummere litt. Kan vanlige folk likevel ha rett i at det er noen medfødte biologiske grunner til at gutter og jenter har forskjellige interesser? Jeg synes det er en del ting som peker i den retning. Men hvis det er sånn at kjønnsforskjellene ligger i genene og i hormonene, hvorfor er det da sånn at jenter i mindre likestilte land har mer lyst til å lære om tekniske ting enn jenter i Norge? It's an interesting thing, but the more you free people in society, the more you open opportunities for people to do anything they want, the more likely it is that any kind of genetic predisposition they have will be able to express itself. In the gender egalitarian countries like Norway, you really are free to follow your inclinations. You know, in a poor country, you're probably worried just about getting a job. You just want a job. And if it's computers that are going to get you that job in India, for example, you'll go for it, even if you're a woman.
But, you know, in gender egalitarian countries, North America and Europe, I think people feel freer just to pursue what they're truly interested in. And my point is, men and women are interested in somewhat different things. Kanskje dette løsningen på likestillingsparadokset. I et fritt og likestilt samfunn vil menn og kvinner bli ulike fordi de får anledning til å dyrke sine særegne interesser. Før jeg drar hjem igjen til Norge, lurer jeg på hvordan Ann Campbell vil reagere på kjønnsforsker Jørgen Lorentzens teorier. Så forskjellen mellom gutter og jenter egentlig bare kjønnsorganet. Altså, alt som ikke har med det reproduktive systemet å gjøre, for å si det sånn da. Det er ikke bare den der nede. Hva da? Alt utenom det? Nei, altså bryster og hår og høyde og muskelmasse og en del andre ting, ikke sant? Men alt utenom det da, er ingen forskjell. Følelser. Emosjonalitet, ja. Følelser. Interesser. Intelligens, altså kapasitet. Er likt. Ja, er I utgangspunktet likt, ja. Amazing. Amazing? Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. I guess the question I would pose is, where do bodily differences come from? Where do the differences between men and women's reproductive systems come from? Evolution, I'm sure, would be the answer that most social scientists would give. And what orchestrates those bodily differences? What is responsible for the production of hormones and peptides that keep everything going? The human brain, mostly, yes, through feedback systems. It seems to me quite extraordinary that you could imagine that evolution has operated on the reproductive systems and has had absolutely no effect at all on our brain, the single most expensive organ that we have in the body. Thank you very much. This You're was welcome. very interesting. Maybe we're going to show some of these clips to Norwegian researchers. And get them see. to react. Yeah, yes, exactly. yes, In an endless... Yeah, an endless cycle of reflection. Oh, they'll go mad. Some of the things like, wow, they'll go absolutely crazy. Det de engelske forskerne sier jo åpenbart veldig på kollisjonskurs med det de norske kjønnsforskerne påstår. Så nå gleder jeg meg veldig til å dra tilbake til Norge igjen og høre med de norske kjønnsforskerne hva de mener om disse funnene. Først møter jeg forskningsleder på Arbeidsforskningsinstituttet, Katrine Egeland, og viser henne Simon Barrons forskning på nyfødte. Og jeg forteller henne om Trond Disets studier som viser at gutter og jenter foretrekker forskjellige leker allerede ved 9 måneders alder. Hva tenker hun om Disets funn? Jeg tenker at når han observerer dette her, så ser han det han litt ute etter det. Han ute etter at det kjønnsforskjeller og at de medfødt. Ok, så han finner det han leter etter på en måte? Ja, det tror jeg han gjør. Jeg synes det interessant å se hvor mye energi man kan bruke på å prøve å forklare. For eksempel sånn som kjønnsforskjeller biologisk. Men jeg føler at disse sier jo det et element av biologi her, og selvfølgelig samfunnskultur, mens du bare på samfunnskultur. Ja. Og når du ser den forskningen på 1 dag gamle babyer, om det forandrer deg ditt syn på at lik behandling av gutter og jenter ville føre til at de får like interesser? Nei, det endrer ikke på det, nei. Hva på en måte det vitenskapelige grunnlaget ditt for å si at biologi ikke spiller noen rolle når det gjelder menn og kvinners ulike yrkesvalg? Mitt vitenskapelige grunnlag? Jeg har nok et ganske, det du ville kalle, et veldig teoretisk utgangspunkt. Altså, biologi får liksom ikke plass der for meg. Altså, ja. Og jeg synes nettopp også at samfunnsforskning da skal utfordre tenkning som baserer seg på at forskjeller mellom mennesker er biologiske da. Er det samfunnsforskningens oppgave å utfordre biologisk tenkning? Bør ikke forskning heller prøve å finne ut hvorfor ting som de er? Er det ikke en fare for at Egeland bare ser det hun ute etter, hvis hun på forhånd har bestemt seg for at biologien ikke har noen betydning? Hva med forsker på Senter for tverrfaglig kjønnsforskning, Jørgen Lorentzen? Synes han dette noe interessant?
amazing? Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. Det som jeg synes fascinerende med denne vitenskapen, det jo hvorfor de så opptatt av å prøve å finne det biologiske opphavet til kjønn. Altså hvorfor de så frenetisk opptatt av kjønnsforskjellene? Men når du sier at det ikke noen medfødte forskjeller mellom jenter og gutter som forklarer deres ulike interesser, hva baserer du det på? Altså jeg må jo forholde meg til vitenskapen, ikke sant? Jeg skal prøve å si noe om hvordan ting og hva som henger sammen her. Og så langt så har ikke vitenskapen klart å vise at det en genetisk opphav til kjønnsforskjeller. Nei, utover det som har med det reproduktive systemet. Nei, for du anerkjenner jo ikke at de undersøkelser på en måte viser det på... Og det på en måte greit, fordi de har en missing link. De har en missing link. Ja, men hvordan vet du at det ikke noen medfødte? Det det jeg ikke forstår. Nei, men jeg sier at i det øyeblikket de klarer å vite... Ja, men du har jo sagt at det ikke noen viktige medfødte forskjeller når det gjelder følelser, interesser, sånne ting. Hvordan vet du at det ikke noen... Nei, la oss si det sånn at min hypotese at det ikke noen forskjeller. Vitenskapen har ikke bevist at det noen forskjeller, ikke sant? Og da må jeg jobbe ut fra det kunnskapsnivået. Altså, men du antar at det ikke noen forskjeller inntil det motsatte bevist, på en måte? For eksempel, ja. Ja, men det interessant. Og dette ikke noe gode, peker ikke i den retningen? Dette svak, vil jeg kalle svak forskning, ja. Jeg vil det. Ja, alt det de andre gjør svak forskning? Jeg spør meg, hadde Lorentzen syntes dette var like svakt hvis det passet bedre med hans teorier? Lorentzen sier at de andre forskerne frenetisk opptatt av å finne biologiske årsaker til kjønnsforskjeller, men jeg oppfattet ikke dem som så veldig frenetiske. De mente jo ikke at alt handlet om biologi. Tvert imot, det var de norske kjønnsforskerne som mente at ingenting handlet om biologi. Hvorfor de så skråsikre? Og det så farlig om det noe biologisk her? Men viktigst, kan man som forsker virkelig forstå verden hvis man ikke tar alle muligheter i betraktning? It's a very moderate proposal to say it's a mixture of biology and culture. I'm not saying it's all biology. I'm simply saying don't forget about biology. I morgen klokken 12:30 inviterer Verdt å vite i radioens P2 til debatt om likestillingsparadokset. Harald Eia tilbake med mer hjernevask neste mandag, og tar da for seg foreldreeffekten. Det hjemmemiljøet eller genene som gjør at barna ligner sine foreldre? Vi får Kveldsnytt nå snart, deretter Poirot.